Hei, Hanne. Hei, Trine. Så koselig. Ja. Hvor mange år har jeg kjent Hanne? Hvordan var det begynte egentlig? Men jeg husker i hvert fall at jeg kom inn på et hotell og gikk forbi deg. Og så bare sa du, hei du, stopp! Jeg vil snakke med deg om en ting. Og da hadde du et program på P3, eller? Kanal 24, kanskje. Kanal 24, ja. Og da skulle du snakke med meg om det jeg hadde på meg. For da syntes du jeg var så gjennomført i det jeg hadde på meg. Hadde jeg et skjerf jeg hadde strikt selv, og så gikk alt i svart og knallrosa, og litt sånn, synes jeg var veldig tøff selv også, da, vet du. Så jeg synes jo det var litt gøy at du stoppet meg. Og så da kom jeg opp, og så snakket vi om liksom image og mote og liksom, ja, helheten i det da. Men var du allerede etablert artist på det tidspunktet? Var jeg klar over det? Du husker mye bedre enn meg. Ja, jeg tror det var i starten, der jeg hadde gitt ut en plade, tror jeg, og så jobbet jeg med den andre pladen min. Men jeg hadde jo masse låter som var kjent allerede, men jeg var ikke så kjent som på navn og ansikt enda. Så jeg er faktisk ikke sikker om du visste hvem jeg var. Det kan gå til henne. Du gjorde nok det. Intet annet som ble bledret som vakker blodine kom gående. Du, stopp en annen. Du var en relativt kjekke dame. Ja. Veldig hyggelig. Kan vi snakke sammen? Ja, jeg gjerne har deg med i radioprogrammet mitt. Dette begynner jo nå å bli en 10-15, i hvert fall 15, jeg vil si 15 år siden, så snakker vi ikke om at det er 15 år, for det begynner jo fort vekk å bli noen år, og vi begynner plutselig å føle oss litt gamle. Men det har jo skjedd veldig mye for deg siden det. Ja. Du jobber beinhardt hele tiden, mer enn folk aner. Jeg jobber veldig hardt, ja. Jeg er steinbok, jeg, og det er jo en av beskrivelsene at liksom den stadig bare krabber oppover fjellet, holder på og holder på. Og når jeg vokste opp, så synes jeg det var litt sånn kjedelige egenskaper den steinbukken hadde. Men nå er jeg altså så overens og har akseptert at det er en del av meg. Mm-hmm. Jeg er tålmodig, jeg jobber på, og jeg gjør det jevnt og trøtt, og så har jeg sånn, så løsner det litt her og litt der, men underveis der så har jeg alltid jobbet like hardt. Mm. Enten det synes liksom der ute, eller bare jeg vet det. Det lurer jeg alltid på. Og det er klart at jeg er kreativ på en annen måte enn deg. Når du skriver låter, jeg vet ikke om du lurer på dette, jeg gjør i alle fall det, og det har jeg alltid lurt på. Er det sånn at du må være in a state of mind, eller er det sånn plutselig kommer det noe til deg som du må skrive ned, eller setter du deg ned liksom, nå er jeg på kontoret, nå skal jeg skrive en sang? Altså, jeg er jo veldig, jeg er så interessert i dette med kreativitet og ideer, at av og til tenker jeg mer på selve kreativiteten enn det jeg skal bruke den til. Hvordan tenker du da? Nei, for jeg synes det er så spennende at jeg en dag kan sette meg ned og si at nå skal jeg skrive noe. Og så skriver jeg jo noe. Og så kan jeg neste dag være ute og sykle. Og så plutselig så ramler den hele sangen ned i hovedet mitt. Så jeg må bare snu og sykle hjem igjen og skrive ned. Det synes jeg er bare så fascinerende å tenke på. At jeg for eksempel kan skrive en sang når jeg egentlig ikke skrev en sang. Jeg var ute og syklet, jeg skulle jo noe. Men det er jo det samme som, da er du i et modus, det er jo samme når jeg går tur i skogen, ja. Så kan jeg jo komme opp med 20 gode blogginnlegg. Ja. Og hvis jeg ikke har mobilen min ned, og notatene til å skrive det ned der og da, så glipper de jo ofte. Ja. For jeg tror jo på at ideer, de er der ute og fyger litt rundt som sånne egne skapninger på en måte. Og gjerne akkurat da, å være ute og sykle, eller være ute og gå i skogen, så har du åpnet opp noe. Og det er da de kommer til deg. Så jeg tror jo at liksom sånne ideer på en måte leier ditt til noen å komme igjennom. Og grunnen til at det treffer oss er jo for det at det rører med noe som vi kjenner igjen, som vi kanskje går igjennom selv, eller som vi har gått igjennom selv. Fordi sangene mine handler jo om mitt liv. Men allikevel så tror jeg det der med ideen til den titlen eller den melodien, det kommer en plass ifra også. Så det er ikke alltid sånn at det kommer fra meg, men noen ganger så kommer det gjennom meg. Mm.